For Høyre er det ikke så viktig hvilken skole elevene går på, så lenge de får velge det selv. Det viktigste er alltid for oss at de skal ha en valgfrihet og muligheten til å velge mellom forskjellige tilbud. Renate Tvarnes, som er Arbeiderpartiet sin ungdomskandidat i Sør-Trøndelag, er litt uenig. Hun mener at det er en fare for at nærskolen blir nedlagt hvis elevene får velge skole selv. Og for å illustrere dette, så kan vi si det sånn at Arbeiderpartiet bare tilbyr én type halspastilla med bare én smak. Og det er jo sikkert fint det for dem som liker de her halspastillene og som hadde valgt dem uansett når de gikk i butikken. Men det er altså sånn at mange har forskjellig type smak og har forskjellige behov. Og det er litt greit å ha et visst utvalg av halspastilla og velge imellom. Alt ettersom hva man trenger å like. IFA blir altså ikke noe mindre god fordi den får konkurranse fra den andre. Når det tvert imot kan det hende at IFA til og med blir litt bedre selv. For å si det enkelt, med Høyre i Sør-Trøndelag blir det ingen nedleggelse av offentlige skoler. Akkurat det vil vi overlate til Arbeiderpartiet, som har lagt ned blant annet Trondheims mest populære skole, Adolf Øyen. Jeg heter Sindre, jeg er ungdomskandidat for Høyre i Sør-Trøndelag.